Åh, jag skulle så hata en kill igen. Ja, har du lyst att dräpa en? Fan! Ja, men det är grejt hvis han klarar att ta någon. Ja, men tänk hvis han är dårligare än oss då. Då hade det varit kul. Jag har knockat en upp på toppfjället. Wow!
Du droppte jo ikke der du markerte, da. Hvor var den jævla droppa? Ah, jeg ser den, ser den. Oi, nok et annet utrop. Sjekk utsikten da. Det er folk her, det er folk her. Hvor? Under meg, der er de, jeg ser han. Knocket han. Han andre er der. Han har knocket meg. What the fuck? Venstre side. Nei da. Åh, jeg var sånn her shit i level 1 hjelm, så jeg blir faen meg. Knocket meg. Nei, jeg kommer ikke opp. Kom an, kom an, løp. Jeg ligger opp der, ja. Jeg må heale her med en gang. Det var du? Ja. Jeg kommer til å ende oppe med deg, tror jeg. Jeg er fekt. Så du bare gjør finishen, du. Bare ikke drept. Hva faen, det er jo noe. Jeg løper opp med de her, i hvert fall. To igjen. Ja, det er en her nede. Ja, så er den her oppe. Dø oppe. Behind, behind, behind. Ja. Vet du hvor han
Han är här med mig. Han är fäkta. Nej, vi var. Nice. 80 kills. Fy fan. Hitta på mig. Kommer. Vad ska jag säga? Han är backstein där uppe. Ja, jag ser. Löpar. Vad fan, tog han här. Oh my god. Han tar bilarna. Eller är han där? Där ja. Nice. Kaffa. Ja. Han blev skutt på. Ja, du... Ja, du tog 30 sekunder. Han är helt upp på den höja. Nej, vi ska mot. Jag får inte Varför det? Jag blev skutt på. Och jag ser han uppe på toppen. Han drapp då. Ja. Han är bak oss! Han har flanket då. Det var det jag tänkte. Han, ser du nå? Jag har nade. Healer. Jag går nade. Han är död. Jag lägger level 3 under dig. Jag har dig. Okej. Adrenalins... Syring. Jag börjar lappa på henne. Ja. Får den bara jättekar jag har. Den här sniperen. Jag ser en. Cool. Han löper med mig här. Han är inte close till mig, sant? Nej, han löpte över vägen. Han är... Gå på fjället, northeast. Ja. Nu är jag usäker om det är folken. Han är på fjället, northeast, det var bara en. Han kom, där vi var. Nej, jag köpte inte på. Jag hade en 240 mil. Ja. Han är rätt över. Han är rätt över, det tog sig alla. Det var han som köpte. Ja. Jag är lite jollo, jag tycker du är gillig. Åh fan, jag vill inte löpa in mig. Och där är det to. Det är to rätt från oss, 125, 120. Oh my god, rädd mig. Åh, det är rätt från oss. Jag må healer. Jag healer. Det kunde ju vara en gång som healer sig. Ja, det var sant. Oj. Jag är lav som fan. Jag blev truffad av en. Jag hörde. Bara heal. Jag fick. Jag vet inte om man kan se mig. Jag healer. Det var, nice. Det var han säger så. Vad är han med nu? Jag vet inte. Han skjuter mig. Nej. Jag följer med. Vem har löpt borta? No. Jag vill inte bruka burst på honom igen. Han är husrätt där nere. Kan du... Du ska gå här någonstans, vet du. Ja, han har inte bara heal. Oh, där är jag. Upp med hytt då. Ja. Jag är inte nöjd. Är det kun en?
Jeg vet ikke. Jeg vil tro det. Der er jeg. Jeg løper. Hvor er? Begge du? Han andre bak. Skjøn? Jo, han er bak hitten. Ja. Han er inni for faen. Jeg tar til våpen her, fy faen. Jeg løper inni, jeg må hile. Faen da. Det er så jævla ulflaks. Hva er du tenker på? Virker. Åja. Alt er så jævla dritt. Ja, det er mer M4 jeg føler enn M4. Fyr igjen. Nei, vent, 6. Jeg tror det er bedre å løpe mens de er distrahert enn at det er 2 eller 2 til de. Nei, det tror jeg også, kom igjen. Der er en dude rett over. 20 over fjellet. 120? Ja, rett over her. Jeg tror jeg så hodet av en dude til løp. Ja, der er den dude. Sitter bak fjellet. Han vil låse ned. Bakstein, Bakstein er med meg, Bakstein er med meg. Han er close. To stykker, en til. Nei, hvor er han da? Bakken han. Jeg vinner ikke om vi ikke ligger her. Ja. Ikke spør. Ja, jeg vinner ikke om her. Det er bra. Jeg så i hvert fall en dude med de trærne der oppe. Jeg er oppe der, ja. Det er sikkert kompisen til han her. Bak her. Nei, det er ingen bak. Ah, please, Lampos. Ikke på deg, forbannet den gode huset. Kan være to sesjoner. Jeg er en nail. Skal du gå han bort? Eller nei, vent eller? Hvor faen du bråker? Kommer den bak oss nå, jævlig lav. Så må ta den. I hvert fall kommer den liksom her. Hæ? Ja, på siden her. Bare følg med deg. Og er vi inne i her også nå? Nei, vi må enda lenger frem. Det er andre å flytte seg. Hva faen er mange igjen nå? Oh, jeg ser det! Han er 20. Er han som ligger der? Ja. Jeg ser en også, løper mot huset bak. Nei, nei, vent litt, vent litt. Traff han en gang med skar? Hva? Nei, du tar den. Det får vi. Jeg traff han. To, det er en close på huset. Jeg kan ikke kikke her. Var det to? To stykker, to stykker. Død, knocket han ned, kilt han. En til bak huset. Rett bak huset der nede. Nei, der. Vi må gå. Det er en inni huset. Men vi er safe her, ikke vi? Vi er ned, ta. En oppå terrassen her. Jeg traff han to ganger. Nei, ute på siden, venstre siden. Jeg så han. Det er to igjen, for faen. Ok, er det på laget her, eller? Nei, det er en til, det er den siste, for faen. Ja, det var han som var her, med deg. Ja. Han healer deg her. Prøv å ta meg opp, da. Kan han gå rundt? Nei, det kan han ikke. Han er der. Fokker. Åh, en smoke. Stor smoke. LOL! Nei, rett rundt hjemme. Ikke dø, ikke dø, ikke dø. Nei, han traff meg ikke helt, jeg traff ham. Push ham, push ham, push ham. Nice! Nice. 9 kills. Nydelig.
Nei. Jeg lurte ned i den da. Oh damn, I'm knocked with the carabiner. Rød! Det er jævlig mye. Jeg vet ikke om du kan hjelpe han, altså. You have to get down to him. Oh, I can't do anything. Bare prøv så godt du kan. Nå kommer jeg til å dø. Han dø. Du må bare holde deg i livet. Du har 5 punkter. Jeg tror det er 3 mot deg, liksom. Åh faen, jeg må jo ned, for faen. Nei, du må ikke. Åh, jo. Åh, her. Åh, du er i livet, du er i livet! Bare vær, du kan chille. Jeg er ikke inne i. Du er inne, du er inne. Nei. Hysj. Er det mer mot 4, så jeg kødder den meg nå, da? Så blant den. Du har fått et kill med den, altså. Er du inne nå? Det er til høyre. There was one behind the cliff. Ok, blir ikke det mindre i ring? Er du utenfor nå? Nei, jeg er inne i. Ok. Kanskje du egentlig bare venter da? Du kan ikke dø. Åh, vi vant chicken dinner! Oh my god, oh my god, oh my god! Følg med da, kom da, kom da! Du er helt alene i. Ja, nå var vi rundt hele dritten. Ja. Hva tid til det? Ja, det står en og sikter på meg. Han står... Du må løpe helt med kanten, sånn at du ikke... Nice. Jeg popper en energidrykk.
Had that. Nice. Jeg er til, jeg skal... Ja, Erling. Nice. Jeg må ta energidrikk. Kåper meg nå da. Det er en til her, ja. To igjen. Han er bak tre der, rett bak tre nede der. Nærmest tre. Hvor? Her med meg og Erling. Nærmest tre. Ja, vi må inn i ringet. Nærmest tre, Erling. Pass på. Hæ? Her? Der går han. Han står i zone. Det bare gir det. Åh, shit. Kom igjen, Jobra. Er du klar? Han er der, ja. Er det hvor mange er det igjen? En igjen. Han er rett foran meg, han er der. Jeg ser han. Nice. Nydelig. Og så er det 60. Ja, jeg ser han. Jeg løper over. 80. Knock it down. Nice. Jeg ser Gillis ut. Han er bak steinen. Bak steinen. 4 igjen. Vi kan bak steinen. Ja, nice. 3 igjen. Hva er det? Bak 3 igjen? Bak 3. Han løper. Han er bak healen. Vi kjør. 2 igjen. 1 igjen. 3 igjen. Jeg er inne i ringen. Jeg løper litt som litt utsida her. Jeg løper på andre siden. Ok. Du, tre. Hvem er tre? Du må komme deg inn hit. Ringen kommer nå. Sånn. Må ikke han komme seg opp her? Nei, han er jo nede der. Det er en Gillis-ut. Jeg så Gillis-uten. Jeg ser han kryper der. Hvor? Bak stein, east. Jeg popper en energidrikk. Han er der, bak stein, east. Close med? Nei, east. Stor stein, helt ja, nede. Der de var, alle de folkene. Men han står jo der. Ja. Ja, jeg pusher rundt. Han ser ikke meg, Jeg vet ikke hvor det er snakket om. Han er nede med stein. Tapp han to ganger, bak steinen da. Pusher videre. Han er bak steinen. Åh, mytte, du har han så jævlig. Åh, så bommer jeg på han. Herregud, jeg bommer så jævlig på han! Han står der nå. Gillis ut. Gå bak. Han er bak der nå. Jeg vet det, det er små kuffer. Ok, jeg pusher til venstre. Jeg pusher til høyre. Ja. Redd meg nå. Nei, jeg kan ikke det nå. Kan ikke? Jeg er på plasset! Oi! Nei! Hopp ut! Stopp! Du, vi burde ikke stoppe her. Jeg er død. Oi! En dude inn i hangaren der, rett frem. Hallo. Jeg ser han utover filen her, han kryper. Han har sett inn i hangaren. Nei, nei. What? Inne her med deg. Ja, inne der. Det er nok en. Ute på filen. Han, du. Nei, nå. Ja. Det... Bare healer igjen. Ja, nice. Da er det 3 igjen. Å, du ble sirkelfucket igjen. Se nå. Thank you.
Nice, en igjen, en igjen. Han er rett av meg. Ja, jeg ser han. Er det han som kryper der borte? Ja, ja. Hva faen? Der, ja. Fy faen. Nede, en nede, en nede. Ja, jeg ser det, jeg ser det, jeg ser det. Jeg healer ikke. Jeg prøver uten. Flytter jeg. Okay. Ikke vi er innenfor nå, da. Løp ned til det andre treet. Han springer ute. Jeg ser det. Hitt han. Det er en borte der. Jeg er nøyd. Jeg prøver å heale. Han springer igjen. Jeg ser det, jeg ser det. Han er hittet igjen. Jeg er helt nede nå. Ja, jeg prøver å heale igjen igjen. Jeg healer. Han er foran der borte. Er det to igjen? Ja. Ja, det nei, to det er det... Nei, en igjen. Det er med oss to mot han. Ja. Har du fiks på han? Nei, han ligger i gresset der foran. Må reload og snipe han. Kan det være borte med seg? Nice. Fucking kiss. Fucking awesome.